Halla! Der, skal vi ha kontoret da, eller? Vi kommer i hvert fall til å føle oss overvåka med vaktsjefene sittende der. Skal vi være med inn i studioen, Elias? Her sitter da vår kjære Beate Grøndahl og oppdaterer seg på Facebook. Hva som har skjedd i livet. Ja, det er litt diverse som skjer på Facebook da, jeg kan kanskje gå inn her. Det som skjer på Facebook, det blir på Facebook. Her er jo det litt mer seriøse siden oppe da, for her ser man alt av hva brannvesenet rykker ut på. Vestfold fylkeskommune, veitrafikksentralen og litt mer sånn viktig. Vi er veldig, veldig viktige for veldig, veldig mange som hører på. I hvert fall flere av dem. Kanskje noen. Vi nevner i fleng, Eli Halvorsen, Grete Rudd, sønnen til Grete Rudd, og sønnen til Grete Rudd, og naboen min. Og sorry, kom ikke på flere. Men i dag i sendingen, vi vil lute hva han handler litt om i dag. Folk som har tatt en stor sjanse i livet. For eksempel Terje Li, fortell om Terje Li, Espen. Og Terje Li, han søkte banken om lån fordi han ville starte butikk. Han fikk nei, for det var ikke noe å satse på. Og han refinansierte da lånet på huset sitt, kjøpte seg en butikk, og har ikke peiling på hva han driver med. Det blir spennende. Det her, det er Bastø, det er ferjekaia Moss. Der, så har du det enorme gapet til Bastø 3. Favorittferja mi. Jeg bare elsker Bastøferja. Hvis bakgrunnsbilder. Jeg må filme skjermen din da. Voila! Det er så deilig med en ferie. Det er derfor du snakker om en alltid på hver sending som jeg er oppe her. Det skal ikke en sending, med trafikken. Det skal ikke en sending uten at Bastøferja ikke skal nevnes. Men Elias, vet du hva du faktisk må gjøre? Du må filme bakgrunnsbildet til Finn Børge her i gang. Har du sett hva Finn Børge har? Nei. Han i limon? Ja. Ligger bak en limon. Bare ligger sånn her bak en limon. Limon. Åh, jeg synes du sa Lindmo. Han ligger bak samme Lindmo. Du er ikke så borte fra det. Han ligger en limon som Sigrid Berge. Ja. Dette her er turboplayeren vår. Det er den som alle musikken avvikles fra, tror jeg. Jeg vet i hvert fall at den er der, og at det skjer noe. Oi, der, når jeg gjør noe her. Og det er egentlig det jeg vet om den. Så gjør Beate noe andre greier, så det havner inni der. Trenger ikke å gå så lenge på skole for å begynne radio. Har folk det? Tenk. Men nå kan du dere gjette hva tror du YouTube-kanalen min heter? Elias Meinevik. Nei. Elias rules the world. Nei. Elias for president. Nei.